Kan vi si vi er kommet til den 17. juli, og nå sitter jeg her inne i Boksnesfjorden i lag med Norveig Bakken. Og det er vel få i Vesterålen som har plukket så mange multebær som du, Norveig. Ja, jeg kan tenke meg til det. For jeg vet også et år jeg var helt alene her. Og jeg gikk gjennom hele dalen og så over hvordan det så ut med multekart. Da fant jeg det ut at det her skal gå bra å få det avplukket. For det var et dårlig bærår. Ja. Og jeg klarte å plukke alt alene. Jeg plukket 350 kilo. Å hjelp, og det var et dårlig år? Ja, det var et dårlig år. Så at du var alene da og klarte det, men har du en spesiell måte du klarer å holde oversikt over alle bæra på? Hvor hun er? Ja, jeg er grunnkjent. Både nede på flaten og oppe i høye fjellene. Du vet nesten nøyaktig hvor du finner dem. Ja. Mm-hmm. Ja. Og så nå, vi skal jo ikke snakke så mye om alder, men vi vet nå at du har plukket molta fra du var ganske lita. Hva? Jo da, det stemmer det. Jeg er jo enebarn her på gården, og måtte være både dreng og tøys. Ja. Så jeg vet bare det jeg har hengt i å jobbe. Du har alltid måttet arbeide. Ja, ja. Det har det. Men nå sitter vi her i ditt fantastiske leilighet og ser, i ditt rike egentlig, og ser mot Andøya, og vi ser også, vi er på Inneøya, Norges største øye, men vi ser en veldig fin utsikt over havet rett ned før, og hva betyr denne naturen for deg, det å leve i naturen? Sånn, ja, jeg synes det er helt eiendommelig. Og når jeg ser når det er god vær og min sol, så er det jo som en drøm. Ja. Og så var jeg jo heldig, jeg fikk jo en sånn en fin leilighet her. Det er jo skjære villa. Ja, det vil jeg si. Og du har store vinduer, så du tar inn og alt. Ja, og takket være det at jeg har verdens snilleste datter, og verdens snilleste svigersønn, og like så verdens snilleste barnebarn. Ja, og du er så heldig at du har dem veldig nært deg. Jo da, det er helt skjønt. Ja. Men det er altså, når man har en datter, så er det ikke selvfølgelig at hun kommer hjem og bosetter seg, og til og med en engelsk mann. Men det har hun, Ingvild, gjort. Ja, hun har det. Ja. Og jeg må si det, hun er veldig heldig med den slike sønnen min. Men var det godt for deg at hun har jo bodd litt ute i verden, vet jeg, før, men når hun kom tilbake og bestemte seg for å satse her, som du er så glad i å være, hva det betydde for deg det? Jo da, det synes jeg var meget fint. Og du har vært på jobb i dag, du, for Andøya Friluftssenter. Ja, jeg har jobbet her på senteret nå i over 18 år. Men hva er det du har gjort akkurat i dag? Du har vært og gjort en liten jobb. I dag har jeg jobbet med å strøke. Jeg har vært på strykestua da. Og så har jeg stekt opp en hel del med kronkaker. Ja, jeg har hørt at du kan litt av hvert. Men du må fortelle meg litt om molta og dine foreldre. Du kom jo fra en familie som var molteplukere. Ja, i grunnen så har det jo vært veldig mye aktive folk her. For min farfar, han kom fra Vågå i Gudbrandsdalen. Han kjøpte jo hele eiendommen her. Og jeg var jo interessert i å drive den, både med gårdsbruket og ellers og fiske laks og plukke multebær og diverse ting. Så det var det. Og landhandel her. I Boksnesfjorden? Butikk. Ja. Ja, det var ikke jeg klar over. Ja, så han var en gründer da, som brukte alt, altså jorda og... Ja da, han var en ivrig, flink mann å jobbe. Kan du huske den landhandelen da? Men husker han? Ja, om det var butikken var når du var liten. Jo da, det husker jeg, og ser den for meg enda i dag. Ja. Ja. Er det noen ting fra den landhandelen dere har tatt vare på? Ja, det er det. Det er grunnen et eller annet sånt. Som er tatt til CS. Ja. Da må du spørre deg, Norveig, når det gjelder molta og når det begynner å våre, sånn, er det noen tegn i naturen som du er opptatt av da? Er det noen type av vær det ikke må være, for da blir du bekymret for bæra, eller er det noe som er veldig bra for moltebæra?
Ja da, det der om der, det kan jeg. Det skal ingen komme og fortelle meg, ikke noe nytt. Ja, det må være i hvert fall så pass mildt i været at det fluer. Og at det ikke er for mye regn og vind. Det må være et sånn rimelig vær at blomsten kan få liksom ha fred og blomstre seg ut, og besøvningen foregår. Ja, og når er den viktige tida da? Er det mai-juni? Ja, i grunnen så, hvis vi får bra vær, sånn litt ute i juni, kan vi si rundt om den 10. 12. og utover helt til omtrent den 10. juli. Da kan det slå til og bli mye bedre. Ja, og så har jeg nå hørt at i år var det jo rekordvarmt i mai, kanskje det varmeste maimåned du hadde opplevd. Ja, det er det. Og siden vi har sånne rike mateland opp til fjells, så er det om å gjøre at det er god vær da, ennå ut i juli. Ja, for alt er ikke modent ennå nå, vi er midt i juli. Nei da, det tar sin tid, Ja. det ser opp i høyden. Husker du hvilken dato du var og plukket den første molta i år, eller sånn cirka? Ja, det kan jeg fortelle. Den 3. juli, da fant jeg de første motene. Var den god? Jo da, det er jo fin bær. Ja. Ja. Ja, jeg synes jeg har sett det lille jeg har sett av molta, at hun er litt stor også i år. Jo da, Ja. den er det, stemmer det. Men du har jo kanskje det begynte å bli litt tungt å gå i marska, men du klarer jo ikke å la være å plukke molta for det. Nei da, men ja, det er deilig for meg å gå ut i marsken. Det er det. Ja. Men jeg må jo ta det med ro. Dessverre. Man blir ikke yngre med dagene, man blir heller det motsatte. Ja. Men du har skjønt at du har en oppfatning at det å være ute og bruke naturen er med å holde oss i ånde.